Eiling da kjente om å komme her og delta I dag. Og det må jeg stille opp på. Hvilket team det du med på? Kirsti, hva heter teamet vårt? Team Bodyguard. Team Bodyguard. Baby, I'm a hot commodity, and I don't wanna waste your time. Got you sweating like a heat wave. Oh, this is Vi var over 105 klienter. Og det var riktig bra!